13 son. Vi skal si ifra igjen når du er live. Da si fra med en tommel opp eller hva du vil. Sånn. Der er vi live. Hei, hei! Jeg er Henrik Wiig, forsker ved Norsk institutt for bio- og regionsforskning her på Oslo Met Storby universitet. Vi er en del av science-samarbeidet her i Forskningsparken, og i dag skal vi ha et webinar om vindkraft. Så hjertelig velkommen! Og så, korona dominerer jo nå samfunnsdebatten i Norge. Jeg har sett to andre temaer som har vært oppe i sosiale medier. Det ene er Y-blokka, og det andre er vindkraft. Kanskje viktigere er at politikerne er nå faktisk i prosess med å bestemme hvordan prosessen rundt utbygging av vindkraft skal være i fremtiden. Det er nemlig slik at NVE lagde jo et såkalt famøse nasjonal ramme for vindkraft utkast, hvor de utpekte 13 områder i Norge som skulle bygges ut. Det skapte så mye protester at i praksis ble hele greia lagt i skuffen, og NVE la på seg selv et moratorium om ikke behandle mer konsesjonssøknader inntil vi fikk en avklaring fra politikerne. Det er vi ferdig med å få nå, fordi at OED har varslet en stortingsmelding om konsesjonsprosessen i vindkraft nå før sommeren. I dag er det nemlig slik at systemet er totalt dominert av fagdirektoratet NVE og OED som klageinstans. Det er de som planlegger, lager en statlig arealplan som går over den kommunale arealplanen. Det er de som styrer prosessen med bygging og kontrollerer hva som skjer der, og hvor det skal ligge og så videre. KS, styreleder, i forbindelse med dagens prosess uttaler selvfølgelig at dette er ikke holdbart. Vi ønsker, sier de, at planen må gå på måten man utvikler vindkraft på i Norge, må gå innunder plan- og bygningsloven, styrt av kommunen som besluttende element. Det vil si kommunen lager arealplanen. Dette er et total omveltning, og bakgrunnen for at vi har systemet i dag er rett og slett noe som heter at samfunnskritisk infrastruktur må styres av staten. Samfunnskritisk infrastruktur, det kan jo være så mangt. Energisektoren er blitt definert som det. Da henviser i og for seg KS til at jo, men riksveier og fylkesveier var tidligere underlagt veidirektoratet, og de krysser jo som sendt grenser mellom forskjellige fylker og kommuner og så videre. Det gikk man bort fra dette systemet med statlig styring til kommunal styring i 1994, og dette har gått bra. Det er rett og slett fordi at staten uansett har en sterk innflytelse over prosessen. NVE, i forbindelse med den nye stortingsmeldingen, har nå kommet med en rapport hvor de anbefaler en sterkere regional behandling av vindkraft. Det betyr i praksis at i en litt større region så skal alle kunne sende inn søknader om konsesjonsprosess. Når man da har et visst antall, så skal man nedsette et utvalg bestående av fylkeskommuner, kommuner, NVE og andre interessenter og diskutere seg fram til hvilket anlegg man skal prioritere og hvem man ikke skal bygge. Dette systemet ligner veldig på det vi har i Nordland i dag. Allikevel er det sånn at NVE vil da være førende og ha den formelle beslutningsmakten, mens fylkeskommuner og kommuner ikke har en formell makt. Uansett, konsesjonssystem. Vindkraft, enten vi organiserer det på den ene eller andre måten, vil være full av konflikt i fremtiden. Vindkraft er en grønn energi, og det er mange som kjøper nettopp denne strømmen på langsiktige kontrakter, fordi den er grønn. Det kan vi da oppleve at enkeltgrupper vil klare å si at nei, denne kraften er ikke bra for naturen, svartmale denne kraften, og derfor få skremme vekk kjøperne. Kjøperne kan være internasjonale konserner, sånn som Facebook og andre. Og investorene er også internasjonale institusjoner med lav avkastningsgrad. Pensjonsfond er klassisk. Fordi disse er villige til å gå inn og finansiere byggingen av vindkraft, så er det mulig å gjøre i Norge.
han har haft en normal avkastningsgrad til norske kapitalister som ligger mellom 10 og 15%, så ville det ikke vært mulig å gjennomføre. Dette betyr i praksis at relativt få aktivister vil kunne påvirke hele markedet, og dermed muliggjøre at det ikke blir noe vindkraft fremover overhovedet. Så til syvende og sist, uansett hva slags demokratisk system og demokratisk forankring vi har av vindkraftprosessen, så er det veldig viktig at alle parter er med, og at det er en stor grad av legitimitet bak beslutningene. Vi her på Nibir, på vegne av Science, arrangerer derfor dette seminaret i dag, hvor vi har innkalt 4 forskjellige forskningsinstitutter, som vil presentere 4 forskjellige måter å tilnærme seg problemstillingen på. Og utifra disse studiene som de har gjennomført, vil vi i grunn kunne kommentere ja, hvor blåser vindkraften nå, etter at nasjonal ramme kullseilte. Vi vil komme inn i følgende rekkefølge. Jeg kommer først fra altså med Henrik Wiig fra Bioregionsforskningsinstituttet NIBR, som vil snakke litt om regionenes innflytelse på utbyggingen av vindkraft. Så kommer Ivar Pettersen fra Norsk institutt på bioøkonomi, som vil se på samforvaltning av arealressurser med andre interesser, det vil si særlig skog, jord på den ene siden og vind på den andre siden. Så kommer Roald May fra Norsk institutt for naturforskning, som vil se på naturhensyn i det utviklede GIS-verktøyet for optimalisert lokalisering av vindkraft, altså et produkt som de har laget. Og til slutt så vil Lars Guldbrandsen fra Fridtjof Nansens institutt fortelle om konsesjonsprosessen og lokal aksept for vindkraft. Det vil se være ca. 12 minutter på hver av oss, med mulighet til spørsmål underveis som Jan Tore, altså vår moderator, vil da formidle videre etter hver presentasjon, før vi da går videre på neste. Og til slutt så har vi en siste kommentar. Sånn. Da jeg i grunn klar til å begynne på min presentasjon. Ja. Hører du meg nå? Jeg klar til å begynne på min presentasjon. Dette klart, Erik? Det klart. Vær så god. Takk, takk. Her ser dere første sliden fra vårt prosjekt som var et oppdrag for KS, hvor vi skulle se på intensjoner og praksis for regionale planer for vindkraft, hvor fylkeskommunens utsatte rolle i forvaltningen. Ideen var rett og slett at det er laget 6 forskjellige regionale planer for vindkraft av de 13 fylkeskommunene som en gang eksisterte. Og se, ja, de planene forteller litt om hvor vindkraften skal ligge og hvor den ikke skal ligge, har NVE tatt dette til etterretning. En regional plan er et slags koordinerende funksjon, hvor fylkeskommunen sitter i styresettet og lager selve planen. De inviterer med kommunene, de inviterer med NVE og regjeringen og seg selv. Så lager man en plan for hvor vindkraft skal ligge. Når disse sitter da og diskuterer, så er det også en tendens til at man har forskjellige interesser. Noen ønsker veldig å ha vindkraft, andre ønsker ikke å ha så mye vindkraft. Og man er veldig oppsatt av forskjellige hensyn. Kommune, fylkeskommune har en tendens til å ta mye hensyn til naturen, mens NVE klart er veldig ute etter effektivitet. Hvor er det linjene går, og hvor er det mest effektivitet? Når de sitter og diskuterer dette, så tar man også hensyn til ja, hva skjer når denne planen foreligger, og hva skjer hvis vi ikke blir enige. Da er det nemlig slik at en regional plan for vindkraft ikke er direkte førende i dette sektordefinerte konsesjonssystemet. Det er egentlig bare en slags rådgivende funksjon. Til syvende og sist er det departementet og regjeringen som alene avgjør innsigelser mot enhver beslutning om å bygge ut vindkraft. Men lovgiver, det vil si Stortinget, hadde en intensjon med å lage regionale planer for vindkraft. Også denne kom i 2008. Som det står her, i komiteen på Stortinget, som bestemte alle utenatt medlemmer av FRP og Høyre,
så viste vi til retningslinjer for planlegging og lokalisering av vindkraft. I den forbindelse ble fylkeskommunene oppfordret til å starte regional planarbeid for vindkraft og småkraftanlegg. I de tilfeller der slike planer foreligger, skal disse tillegge stor vekt i forbindelse med den videre konsesjonsbehandlingen. Flertallet mente også at vertskommunene vurdering må tillegge stor vekt. Så på den ene siden så sier de at ja, det er statens og NVE som styrer prosessen, men de skal ta hensyn til regionale planer. Og hva betyr nå det? Der viser det seg i praksis at det veldig forskjellige oppfatninger. At fylkeskommunen står på sin side for at si at dette er førende for hva NVE skal gjøre, mens NVE nærmest oppfatter det slik at man skal være informert om hva fylkeskommunen sier. Det er også en motsigelse her, fordi at regionale planer kan ha en stilling og et ønske om hva de ønsker å gjøre, mens kommunene kan ha en annen. Og samtidig sier jo da denne beslutningen at begge skal tillegges vekt. Vi så nærmere på et case-studie av Rogaland. Når vi ser her oppe i høyre hjørne, så er dette den regionale kartet for vindkraft, hvor man står hvor man ønsker å bygge, så er det grønne, og hvor man ikke ønsker å bygge, er det røde. Det har kommet ca. 60% av anleggene som har kommet i Rogaland, har kommet i de røde. Altså en sterk konfrontasjon mellom regional plan og det NVE faktisk gjennomfører. Det viste seg at konfrontasjonslinjen lå mellom fylkeskommunen og statens fylkesmann. De ønsket å verne rovfugl, mens Bjerkreim og kommune, som er liksom core av dette Bjerkreim-massivet som vi ser utbygd her, og NVE tok veldig hensyn til hvor er det blåser, hvor er det nettet ligger her. Dette endte opp med, dette var denne prosessen med å lage regional plan, var på slutten av 00-tallet, og fylkestinget vedtok regional plan uten støtte fra Bjerkreim kommune og NVE, altså en konfrontasjonslinje med en gang. Denne ble likevel godkjent av Miljøverndepartementet, som skulle være forventet å koordinere med OED. Så hvis OED var imot, så skulle de sagt ifra der, og derfor aldri blitt godkjent plan, men det skjedde likevel. Det som videre skjedde var da at Høyres representanter i fylkeskommunen rett og slett slo i bordet og sa at hvis det ikke blir utbygging i Bjerkreim, så forlater vi Høyre. Med denne trusselen så valgte fylkeskommunen å ikke sende inn klage på beslutningen om å bygge ut i dette området. Og det ble faktisk avgjørende, for at så lenge fylkeskommunen ikke hadde innsigelser, så tok man lettere på det i OED enn det man ville ha gjort hvis fylkeskommunen hadde klaget. Dette er en litt ny situasjon for Rogaland. Rogaland er veldig flink til å lage regionale planer som så følges. Det klassiske eksempelet her er Jærplanen for landbruksareal utenfor da for Sandnes og Stavanger, hvor kommunene gjerne vil bygge ut boliger, men regional plan sier at nei, vi skal verne landbruksjord. Og når kommunene likevel beslutter å bygge ut, så tar bare fylkeskommunen dette til KMD, som så sier ja, i denne innsigelsen så følger vi regional plan, og her skal det ikke bygges. Man er vant til at regional plan har makt. Men slik ble det ikke i vindkraftsaken. Det andre krise vi så på var Nordland fylkeskommune, som hadde en helt annen tilnærming. Der satte partene seg ned sammen og diskuterte en prioritert rekkefølge og kom fram til en beslutning. Dette var da mye mer under en ikke-konfrontativ linje, det vil si at fylkeskommunen skjønte i praksis at de ikke hadde makten, og derfor er villige til å gå inn i forhandlinger for hvor skal det faktisk bygges ut. Og da har man i praksis fulgt den regionale planen. Uheldigvis er det slik at denne erfaringen fra Rogaland når det gjaldt regionale planer for vindkraft, den medførte at det ble skapt et inntrykk av at ja, du kan lage regionale planer med masse arbeid og masse ressurser inn, men NVE hører ikke på det uansett.
og derfor så ble det bare 6 av 19 fylker som lagde en regional plan. Og det kom heller ingen av de som oppdaterte etter en vanlig 4-års-rullering. Det har betydd at fylkeskommunen ikke er så, og kommunen er ikke så forberedt på hvor de ønsker å ha vindkraft og hvor de ikke ønsker å ha vindkraft. Så i dag, som det plutselig har blitt veldig lønnsomt å bygge ut vindkraft, så har man kanskje ikke så godt forberedt på hva man selv ønsker å prioritere å gjøre. Man er lite forberedt rett og slett på den situasjonen som har kommet. Jeg vil tilbake igjen til dette med legitimitet, og under feltarbeidet så reiste jeg litt rundt i Rogaland og snakket med ordføreren i Bjerkevern kommune. Han rett og slett, når hele kraften fra dette anlegget skulle selges til Facebook, så fløy rett og slett en av direktørene inn, inkognito, til Rogaland for å besøke ham på kontoret, og han sa som følger, at han, direktøren, ville vite om det hadde vært uro og motstand mot etablering av vindkraftanlegget på Bjerkreim. I hele tiden fra første søknad og gjennom hele prosessen fram til endelig konsesjon og beslutning om byggestart. Facebook vil ikke gå inn i området hvor det er noen form for konflikter. Og nå er dette anlegget solgt til noen tyske investorer. Det jeg har hørt fra flere uavhengige kilder er at disse tyske investorene nå sier at nei, nå kjøper vi ikke mer vindkraft i Norge. Så denne bråket vi har rundt vindkraft, det har faktisk en avskrekkende funksjon for de som faktisk skal kjøpe og finansiere utbyggingen. På den andre siden så er det slik at vindkraft kan gi store inntekter lokalt. Et godt eksempel her er Lebesby kommunestyre om grenselandene oppe i Finnmark. Det er vel 1300 sjeler som bor i Lebesby kommune. Der skal det anlegges et anlegg på 8 milliarder kroner, som i praksis vil gi en eiendomsskatt på 25 000 per hode av kommunens innbyggere. Og Lebesby kommune er da veldig for å bygge ut vindkraft. Så skatt er en veldig viktig faktor som ikke ble behandlet under, det var et nedsatt utvalg som leverte sin rapport nå i høst om energibeskatning. De bare sier at dette bør innføres en slags, eller diskuteres, og innføre en skatt på vindkraft, tilsvarende det man har i vannkraft. Det er ingen spesiell skatt på vindkraft utenom eiendomsskatten. Og i fraværet av lokale inntekter gjør også at veldig mange av kommunene er skeptiske. En annen observasjon er jo at en del av vindkraftanleggene i Rogaland ble bygd på tidlig 2010-tallet. Da hadde vi en oljenedtur, altså oppsigelser i oljesektoren fra 2014. Og da, når vindkraftanlegg kom inn samtidig, så ga dette veldig etterlengtede arbeidsplasser som gjorde at mange av entreprenørene klarte seg. Det betyr også i praksis at nå som vi står foran en ny oljekrise og mulige masseoppsigelser, så vil det få et sterkt press for å kunne gjøre noe annet, og da ligger vindkraften klar. Det kan vi bygge ut lønnsomt, og det er masse ledige ressurser til å gjøre det. Så det er en veldig viktig faktor når det gjelder press for utbygging fremover. En annen viktig faktor er rett og slett hvor ligger vi anleggene. Her har dere et bilde, eller tre bilder rettere sagt. Oppe til høyre er på Høgjæren en morenerygg i Rogaland, hvor man i praksis bare anlegger en grusvei og setter opp anlegget. Bildet nederst i hjørnet er fra Bjerkreim kommune, hvor du legger det opp på fjelltoppene og i praksis sprenger vekk mesteparten av fjellet. Det ser ikke pent ut, og det kommer til å ligge slik i all evighet. Det store bildet er fra Hedmark, fra Trysiltoppen. Da ser dere et anlegg i de fjerne, antageligvis anlagt veldig nær skogsbilveier med lite naturinngrep direkte. Det er veldig viktig å vite at vindkraft har konsesjon på 25 år. Etter det skal anlegget bort. Så kan man tro eller ikke tro om dette kommer til å skje. Det viktige er at på Høgjern og i Trysil så kan du fjerne anleggene uten at det kommer til å være vedvarende spor. I Bjerkreim er dette i praksis umulig. Du kommer til å se disse sporene i all evighet. NIBR kom derfor med et forslag
om det var litt oppdraget vårt å ha et forslag om hvordan fylkeskommunen skulle få større innflytelse. Da lagde vi en rangering av, i forslagene. Det viktigste kanskje å få på plass en regional plan, for tross alt det bedre å snakke med en V enn å ikke snakke med en V, som i praksis skjer i dag. Deretter at NV må grunngi bedre hvorfor de avviker fra regional plan, og så kan man ha fellesføringer som man nå driver med i vannplan. Helt opp til at konsesjonen faktisk overføres retten, overføres til fylkeskommunen, men med innspill fra NV, altså motsatt av det systemet som vi har i dag. Som sagt, henvisning i introduksjonen til selve seminaret, så foreslår nå NV en regionsvis behandling. Det vil si samle mange søknader, man setter seg ned sammen og diskuterer, selv om den formelle makten ligger hos NV. NV sier at de ønsker å opprettholde deler av dette famøse kartet. Det vil si man har harde restriksjoner der hvor det er nasjonalparker, men også myke eksklusjoner. Det vil si hvor man har funnet viktige forhold som må tas hensyn til. Den delen av kartet fra nasjonal ramme kommer til å bli videreført. De sier at disse 13 områdene som ble utpekt skal ikke videreføres, men samtidig er det jo dette de facto signal om hva NVE foretrekker. Og du som utbygger vil jo ønske å søke et område hvor det er større sannsynlighet for å få gjennomslag, enn å søke et område som ikke har det. Så vi kan godt oppleve at i praksis så vil nasjonal ramme bli førende. De ønsker å innføre en lokal energiskatt. Det er veldig enkelt. Får ikke kommunen penger, så sier kommunen nei. Og kommunen har blitt gitt uformell vetorett. Hvis de sier nei, så blir det ikke noe av. Sånn er behandlingen i dag. Selv om dette er helt uformelt. Det litt interessante er at et alternativ er jo at vindkraft skaper mye naturressursrenter, etter hvert ganske mye. De skal ikke auksjoneres bort, det skal kun skattlegges, men man kunne jo tenke seg et auksjonssystem hvor man rett og slett byr opp som utbygger, slik at mesteparten av grunnrenta tilfaller det offentlige. Det vil ikke skje. Hvis NV får gjennomslag for sitt syn. Da er jeg i grunn ferdig, og hvis noen har noen spørsmål, så hører jeg gjerne fra dem formidlet gjennom Jan Tore. Ja. Ja. Jan Tore? Det har også kommet inn et spørsmål som går på dette med aktivisme. Om du kan utdype hva du mener med et fåtall aktivister. Ja, også, det er alltid farlig å bruke ordet fåtall, men det er jo en gang slik at Norge består av 5 millioner mennesker. Som stemmer gjennom valg, og vi gjennomfører politisk system som har en konsesjonssystem og så videre, altså en slags demokratisk forankring. Det er også helt legitimt å gå som enkeltperson eller som organisasjoner ut og påvirke prosesser. Det jeg i praksis sier er at disse organisasjonene og enkeltindividene kan ha veldig stor gjennomslagskraft i forhold til hvor mange de faktisk kan være. Rett og slett fordi at man kan skape et image av kraften som noe som ikke er bærekraftig, selv om offentlig system og demokratisk system har funnet at jo, men vi ønsker å bygge ut. Hvis man klarer å skape et negativt omdømme om selve kraften, så vil rett og slett kjøperne forsvinne, og utbyggerne, de som finansierer utbyggingen, vil forsvinne. Det er det jeg legger i få. Det kan godt være mange, og det er fullt legitimt. Men det er rett og slett få i forhold til vårt representative demokrati. Ja, da foreslår jeg at vi går videre til Ivar Pettersen. Ja.
Ligger min presentasjon synlig for deltakere? Jeg ser den i hvert fall. Ja, det er veldig positivt. Det gjør den nå. Flott. Da takker jeg for at jeg får være med på dette seminariet. Jeg skal si litt grann om samforvaltning av arealressurser, og jeg har fått i oppgave å kommentere spesielt på det Henrik var inne på, nemlig å utnytte eksisterende infrastruktur og legge vindkraft, legge premisser for vindkraftsutbygging som samsvarer med for eksempel forutsetninger for god forvaltning av skog og jordressurser. Men jeg vil se det litt i en sånn generell sammenheng som illustrerer noen av de prosessene og hvordan vi faglig arbeider med analyser av prosesser som dette, for eksempel når det gjelder utvikling av bioenergi, bioøkonomi generelt. Så jeg starter med noen betraktninger om denne typen transformasjonsprosesser i samfunnet. Bare få disse bildene der, ja. Jeg skal snakke om interesser og roller, prosesser og noen fremtidsbilder, og det er da på bakgrunn av at det vi forvalter her er jo våre felles ressurser. Fantastisk presentasjon av den generelle problemstillingen, Jeffrey Sachs, fra rundt 2009 vel egentlig, som ser på hvordan vi skal ha en økonomi for vår overbefolkede planet. Så har Henrik vært mye inne på nasjonal ramme for vindkraft, som da førte til at denne måtte droppes. Vindkraftsplanen skrotes, som Aftenposten uttrykte det, og ikke minst på grunn av at en ordfører i Tysvær ville lenke seg fast mot vindmøller og bidro til det som skjedde. Og jeg skal prøve først å beskrive den typen prosesser. Samtidig så har vi altså fått forskning som viser at vindkraft kan ha priser som på den tiden, da i hvert fall var lavere enn kostnaden ved naturgass i USA, sånn at det samtidig sterk motstand, men teknologien utvikler seg og så videre. Teknologien utvikler seg i en retning som gjør den stadig mer konkurransedyktig. Interesser og roller. Vi er påvirket av internasjonalt avtaleverk, internasjonalt regelverk. Det gjelder på de fleste områder. Teknologiutvikling er en rolle. Investering var Henrik inne på. Grunneierinteresser er veldig viktige. Allmennheten skal jeg komme mer tilbake til. Operatører og arenaer for diskusjon og debatt er aktører som Henrik ikke har nevnt så mye om, men jeg tror det ligger under mye av det han snakket om. Og så er det reguleringsmyndigheter, hvor det er snakk om statlig regulering og kommunal regulering. Interessene overholder disse internasjonale forpliktelsene. Det er en sterk interesse som er forankret i store deler av dette samfunnet. Rasjonell økosystemforvaltning på vegne av samfunnet som helhet, altså at vi tar vare på ressursene våre på en riktig måte. Og så er det også en interesse av å påvirke økosystemprioriteringen. Og mange av de eksemplene som ble nevnt var jo nettopp eksempler på at det er ulike preferanser og ulike verdsettinger av for eksempel biodiversitet kontra det å produsere energi i økosystemet. Rente og avkastning på både teknologi og kapital, teknologiske utviklingsmuligheter. Vi har forskningsmiljøer som har sterke interesser og teknologimiljøer som har sterke interesser i å utvikle teknologien sin. Legitimiteten for offentlig sektor er en sterk interesse. Legitimiteten for reguleringsmyndigheter og så videre. Vi er avhengig av legitime myndigheter. Og så er det noen som lever rett og slett av aktiv debatt og aktivt engasjement. Og så kan vi tenke litt på hvilke roller som ivaretar hvilke interesser. Og det første refleksjonen min, uten å ha gjort noe dybdeforskning i dette, er at jeg er veldig i tvil om det er noen som egentlig ivaretar hensyn til rasjonell økosystemforvaltning, altså ser dette ut fra et helhetlig samfunnsmessig perspektiv, og ikke først og fremst for eksempel er opptatt av alminnelig legitimitet for reguleringsprosesser.
Og så det et lite konfliktforhold da, som nederst til høyre her, mellom alminnelig legitimitet og alminnelig engasjement. Altså det som veldig legitimt vekker gjerne ikke engasjement, sånn at du har også en konflikt mellom de som interessert i debatt og engasjement og konflikt, og lever av det, for å si det sånn, og de som skal leve av legitimiteten. Hvilke aktører? Det internasjonale organer, investorer, folk flest, arenaer, myndigheter. Og da kommer vi over til prosesser, og det jo da først og fremst et samspill, og så skal jeg si litt om hvordan vi tenker rundt, noen av oss i hvert fall, tenker rundt samfunnstransformasjon og stiavhengighet i den forbindelsen, og så kommer jeg da inn på det spesielle temaet med forenligheten mellom forvaltning av skog- og jordressurser og vindkraftutbygging. Samspillet kan man sikkert skissere på veldig mange måter. Jeg synes det var interessant å bare prøve å sette opp de relasjonene og påvirkningspilene som jeg kunne komme på, mellom i midten reguleringsmyndighetene, altså statlig regulering som et alternativ, da, som kan gjennomføres ved NVE, eller kommunal regulering som normale i plan- og bygningsprosesser. Så det alltid en avveining når skal staten gjøre reguleringen, som Henrik var inne på, når kan det overlates til kommunene, og i hvilken grad kan vi ha kommunal autonomi. Så det internasjonale organene, IPCC, Parisavtale, EØS, vi jo på energi- og klimaområdet, så vi sterkt integrert med EU, eller kommer til å være det. Så har vi investorer, grunneiere, næringsorganisasjoner, Norges sterkeste næringsorganisasjon, tilhører landbruket, teknologileverandører, kraftselskaper, så har vi allmennhet og friluftsinteresser, så det arenaoperatørene, og der tar jeg med forskningsrådet og medier, som jeg tenker på ned til høyre. Forskningsrådet jo en arena for de forskningsmiljøene som i hvert fall ligger utenfor teknologiutviklingsmiljøet, som jeg på en måte ser som mer en interessent i å investere og utvikle dette for avkastning. Det to uavhengige aktører i et sånt spill. Det ene de internasjonale organene som vi har veldig lite innflytelse på, som legger klare premisser for Norges forpliktelser på energiområdet, fornybar energi og så videre. Og så det ingen, altså den andre uavhengige jo mediene, som på en måte spiller en ganske selvstendig rolle i dette bildet. Og så det ingen garanti for den opplyste offentligheten, og jeg har tatt med et sitat her om begrepet offentlighet, altså debatten, diskusjonen vil foregå i mange fora, og dette sitatet viser at vi til enhver tid vil ha mange offentligheter. Og det man kan jo lure på, hvorfor skal vindkraft egentlig i offentligheten utvikle seg annerledes enn for eksempel bompengediskusjonen? Samspillet her kan illustrere hvordan vi kan ende i den typen prosesser som vi har hatt rundt for eksempel bompengetiltaket. Så det samspillet, og dette samspillet fører til ulike typer samfunnstransformasjoner. De elementene som inngår i en transformasjonsteori utvikling av nisjeteknologier, og da forholder jeg meg til noen teorier som utviklet av Gels og Co. Det nisjeteknologiene, aktører og sosiale grupper som jeg har vært inne på, og institusjonene som driver i dette samspillet. Og transformasjonsteorien den diskuterer samspill mellom teknologi, sosiale grupper, institusjoner. Og det danner utviklingsstier som kan karakteriseres som gradvis innføring av vindteknologi, transformasjon, altså hvor man har med dyptgripende endringer, og så det rekonfigurering, altså for å få til dette så må vi på en måte, ut fra det Henrik sier, vi må tenke helt nytt om hvordan vi regulerer, hvordan vi samhandler i reguleringsprosesser, og så det sprenging i gjenoppretting, som vel kan sammenlignes med en situasjon hvor oljeprisen har falt til $16 som den i dag. Vi har bare nødt til veldig raskt å få på plass utviklingsbaner
som gir alternativ sysselsetting I store deler av Norge. Så dette gir helt ulike typer utviklingsveier, og da det tredje begrepet, samspill, samfunnstransformasjon, og så det tredje begrepet stiavhengighet. Altså når disse institusjonene, teknologiene, standardene, lover og regler, for eksempel når det gjelder reguleringspraksis, etablerer en reguleringspraksis, og indirekte reguleringsregime med tilskudd, støttetiltak og så videre, og så får vi markedsstrukturer som begrenser handlingsrommet videre. Skaper forventninger, stier, innlåsningseffekter, svekkede reale opsjoner, altså svekket endringsevne, omstillingskostnader, hvor vi helt avhengig av hvordan vi forstår denne utviklingen, evne til å se hvordan slike utviklingsveier dannes og så videre gjennom simulering og sånt. Og så forstå også den kollektive bevisstheten rundt disse endringsprosessene. Da blir begreper som begrenset rasjonalitet, endogen teknologi, altså hvordan teknologien formes og utvikles innenfor en sånn stiavhengighet. Økonomikritikken til Matsukato et godt eksempel av hvordan verdibegrepene våre legger premisser for utviklingen. Former morgendagens teknologi, det vil si stiavhengig teknologiutvikling, avhengig av hvordan vi igangsatte og orkestrerte prosessen. Det kan gi ganske ulike utfall. Et eksempel fra sirkulær bioøkonomi. Biogass, carbon capture and sequestration, Eat Lancet's Healthy Diets, grønt energiskifte, kritiske faktorer har vi kommunalt monopol, altså sånne ting som vi ikke så veldig oppmerksom på, kommunalt monopol på avfallsinnhenting, karbonpris, matpriser, regnskogvern og så videre. Alle disse tingene kritiske for hvordan teknologien kommer til å utvikle seg. Så vindkraft. La oss tenke oss tre alternativer for vindkraften. Det ene at vindkraftsteknologien utvikles på sine egne premisser, altså fritt tilpasset. Og Henrik formulerte det som at eneste kriteriet for lokasjoner optimal vind, optimalt utbytte. Og teknologien utvikles da for fri tilpasning når det gjelder lokasjoner, ut fra de beste vindforholdene. Vindkraft og økosystemtjenester kunne være slik at premissen for teknologiutviklingen at den skal tjene økosystemet som helhet, altså at den samlede ytelsen fra økosystemene skal bli best mulig. Og det tredje, vindkraft for matproduksjon, som det eksempelet som motiverte Nibios deltakelse I dette prosjektet. Matproduksjon eller bioproduksjon, det vil være en annen type premiss. Og da, hvis jeg bare da nevner de premissene, altså vindkraft, optimal lokalisering på teknologiens egne premisser, vindkraft for økosystemtjenester, optimal teknologi, gitt de lokasjonene for eksempel, som mest mulig I tråd med økosystemets bærekraft og produksjonsevne. Og det siste, kunne være å legge premisser for teknologiutviklingen som gir en optimal helhet for både energiproduksjon og utnyttelsen av forvaltningen av gårdsbrukets ressurser. Og ressurser da, som Henrik var inne på, det veier, arealer, infrastruktur som muliggjør både utnyttelse av biomasse I skog og jordbruksproduksjon. Og da poenget med å anvende denne teorien om samfunnstransformasjon blant annet at rekkefølgen på ting blir avgjørende. Og nå har vi sett et fantastisk eksempel på rekkefølge på ting. NVEs plan, feedback fra samfunnet, ordførere som lenker seg og så videre. Og så en ganske turbulent situasjon hvor man må gjenopprette og restarte prosessen. La oss se på to banale eksempler. Vi har en situasjon. Vi får først lagt rammer, så får vi teknologiutvikling. Alternativt, teknologien responderer på dagens situasjon, så må rammene, de institusjonelle reguleringene, rammene, de må komme etterpå og bøte på
effekter av teknologien nærmest. I dag så har vi veldig lave energipriser, samtidig så har vi et politisk press for fornybarhet. Hvis institusjonelle rammer kommer først, altså for eksempel tydeliggjøring av økosystemverdiene, de har vi store problemer med å tydeliggjøre i allerede, og nasjonal regulering, fordi økosystem først og fremst nasjonale verdier, hvis det legges som premiss, kontra i dagens situasjon en enormt kostnadsoptimaliseringspress for teknologiutviklingen, så kunne vi altså tenkes å stå overfor forskjellen mellom teknologi som areal- og økosystemtilpasset, eller en teknologi som først og fremst kostnadsoptimaliserende, og en institusjonell utfordring som først og fremst går på å begrense reiseinnsigelser, sånn at du får bøte på de verste negative effektene. Eksempel, fremme bærekraftig bioproduksjon som premiss, med minimal konflikt med andre økosystemtjenester. Klare nasjonale planforutsetninger for kommunal regulering, nasjonale retningslinjer, som institusjonell premiss for teknologiutvikling. Det kan da tenkes å gi teknologiske løsninger, gitt bruk av eksisterende infrastruktur, som Henrik var inne på, minimal varighet av inngrepet til fjerning, som en teknologirespons på de institusjonelle rammebetingelsene. Og spørsmålet er det sannsynlig at en slik rekkefølge, altså hvor premissen er tydeligere for teknologiutviklingen, vil gi annen teknologi enn dersom man først har teknologiutvikling på markedets premisser, og så lager de institusjonelle rammene. Og da kan man altså tenke seg, i tillegg, altså, siste begrepet er jo da at du får feedback-mekanismer, altså alle ordførere som skal lenke seg ut fra det samspillet som jeg har skissert mellom ulike aktører og interesser, som påvirker disse utviklingsbanene. Og da er eksempel, teknologimiljøene sier at Norge ikke blir interessant på grunn av de institusjonelle rammebetingelsene. Norge sakker akterut i vindkraftsutbygging, som antageligvis vil føre til en politisk, eller kan føre til en politisk respons. Så det er helt, denne vindkraftssituasjonen har et helt normalt kart av interessenter og roller, sånn som det ser ut for meg. Det er helt vanlig at vi er sterkt påvirket av hvordan mediene skaper debatt, oppmerksomhet og internasjonale rammebetingelser, for eksempel. Vi kan ikke ta for gitt at det finnes den gode, opplyste, felles offentlighet som debatterer saken på felles premisser. Rekkefølge på dannelse av institusjonelle rammer og teknologiutvikling kan bli ganske avgjørende, og vi må regne med sterke feedback-mekanismer som kan påvirke utviklingsveiene underveis. Det kan gi vidt forskjellige utfall. Og da, siden jeg hadde som oppgave å snakke om vektlegging av mat- og bioproduksjon, så er det ingenting i dette som etter min vurdering tilsier at vektlegging av mat- og bioproduksjon som premiss innebærer nødvendigvis noen uvanlig økoteknologisk risiko. Altså, det ville vært fullt mulig å tenke seg at man innrettet teknologiutviklingen og utviklingen av vindkraft som en teknologi, en verdiskapingsmulighet innenfor rammene av også forsvarlig langsiktig forvaltning av skog og jordbruksressurser. Ja, da sier jeg takk til Ivar. Kjempebra. Jan Tore, har du kommet inn noen spørsmål? Ja da. Først et spørsmål fra Svein, som ber deg utdype forskjellen på rasjonell økosystemforvaltning og økosystemprioriteringer.
Ja, altså, kan si sånn ideelt, altså dette en sånn ideell beskrivelse, så skulle vi tenke oss at litt mer av en økosystemtjeneste uten at det gikk utover noen andre økosystemtjenester, det ville samfunnet alltid vært interessert i. Altså litt mer matproduksjon, forutsatt at vi ivaretar biodiversitet og så videre, i akkurat like stor grad, eller friluftsinteresser, det ville samfunnet være interessert i. Det er idealet. Men sånn som økosystemdiskusjonen er, og kanskje også slik som økosystemene er i realiteten, så er det nesten umulig å tenke seg mer av et gode uten at det går utover et annet. Sånn at først og fremst så vil denne diskusjonen om prioriteringer i økosystemet reise konflikter. Og da står vi overfor en situasjon hvor det å kjempe for sine interesser, enten eller det man selv er opptatt av, for eksempel friluftsinteresser kontra matproduksjon eller kontra skogproduksjon, er det som kommer til å dominere diskusjonen om økosystemforvaltningen, ikke hva som er det optimale for samfunnet som helhet. Altså det er særinteressene, kanskje litt lite respektfullt å bruke det, det begrepet, men det er de som har spesielle syn for bestemte økosystemtjenester som kommer til å dominere debatten i så fall, og ikke de som tenker, ja, hvordan kan vi for fellesskapets helhetlige interesse best forvalte dette økosystemet. Ja, flere spørsmål her. En kommentar fra Cecilie. Både i Sverige og Danmark brukes mye jordbruksareal gjerne langs motorvei til vindmølle, kontra i Norge der man bruker friluftsområder. Dette gir da færre konflikter. Kunne det vært en løsning også her? Det er opplagt en veldig interessant løsning, men jeg er helt sikker på at også den vil kunne vekke diskusjoner, fordi en av økosystemtjenestene åpenbart er jo kulturlandskapet vårt. Og det er klart, skal vi utnytte infrastrukturen, så vil det også være et kulturlandskapsinngrep. Men igjen, her er det er i hvert fall et veldig godt eksempel på at man kan få mindre varige inngrep, fordi man slipper å anlegge en ny infrastruktur i sårbart terreng, og sannsynligvis også lavere investeringer på selve infrastruktursiden, lettere å fjerne sporene. Og så er spørsmålet liksom, hvor morsomt det er det å kjøre rundt og se på disse beitemarkene hvor det ligger vindmøller i veien for synet. Ja, da tar vi et siste spørsmål fra Espen, som lurer på om du kan spesifisere litt rundt de som lever av engasjement og lever av legitimitet, og hva som er skjæringspunktet her, og kanskje medier havner i begge disse kategoriene. Ja, det er sikkert riktig, og det er et veldig godt synspunkt at media må også ha legitimitet, men du kan si at det er forskjell på sikkert, nå er ikke jeg noen medieforsker, men i denne diskusjonen om offentlighet så spiller jo forståelsen av medienes rolle en stor, det er veldig sentralt, og hvis legitimiteten for mediene er nærmest bygget på engasjement og levende debatt, så er det ikke nødvendigvis det som bygger legitimiteten for offentlig sektor. Altså, det kan jo være ro rundt beslutninger. Altså en veldig motsatt kilde til legitimitet egentlig for medier og offentlig sektor. Men altså, som sagt, jeg er ikke noen medieforsker, men jeg tror når man studerer dette med feedback-mekanismer og så videre, så tror jeg hvor tillit til beslutningsfattning er avgjørende, for eksempel i mattrygghetsregimet er jo det helt avgjørende, så er medienes interesse, å forstå den, veldig viktig. Yes. Da går vi videre på neste,
som er Roel. Ja. Nu ska jag se om jag kan dela skärmen. Sånn, jeg håper dere ser skjermen min nå. Jeg skal snakke mer om naturhensyn for optimalisering, lokalisering av vindkraft. Når man snakker egentlig om naturhensyn, så kan man snakke om forskjellige stressårer, som vi har vindturbiner, tilhørende infrastruktur eller aktivitet, både med folk som er der med drift av turbinene og drift av vindkraftverket, men også da eventuelt friluftsliv som tiltrekkes i de nye veiene som har kommet opp i et vindkraftverk. Og så har man da forskjellige sånne reseptorer, de som blir påvirket. Det kan være fugl, flaggermus, det som har fått det største oppmerksomhet internasjonalt som mulig påvirkninger da. Men det kan også være pattedyr, blant annet også tamrein, blant annet i Norge. Og det kan være naturtyper som blir påvirket av å bli fjernet. Og de påvirkningene kan det være kollisjonsdødelighet, spesielt på fugl og flaggermus, men det kan også være forstyrrelser og varierende effekter, og forringelse og oppstykking av habitater og natur. Sånn at det er da en det som er viktig å få med og tenke på, hvem er påvirket på grunn av hva, og på hvilken grad for oss å kunne tenke på mulige løsninger deretter. Men hvis vi nå vil ha et konflikt, ja, vi ønsker ikke et konflikt, men hvis det oppstår et konflikt, så er det ikke bare det som gjelder at man har en stressor og en reseptor, en vindturbin og en flaggermus for eksempel, men man trenger også en person, folk som bryr seg om de stakkars fuglene eller flaggermusene, eller de som på en måte vil gjerne bygge ut vindkraft. Man må ha de to sammen for å komme opp i et konflikt. Og da tror jeg det også veldig fort det som skjer, at man blir sånn lost in bias. Man har forskjellige typer fokus, man har forskjellige hensyn man tenker på. Og det bildet her nederst i det blå, det er egentlig et eksempel på det på en måte når det gjelder forskjellige typer forskning på det. Økologi, hvor jeg da kommer fra, da tenker man ofte, ikke sant, når man bygger ut et vindturbin for eksempel, at man ser på hvilken måte vil en turbin påvirke naturen. Det kan være at den påvirker forskjellige fuglearter, flaggermus, naturtyper og så videre, og det har en summeffekt. Så vi tenker på produsering på en måte som den største påvirkningen da. På den andre siden, fra en måte mer teknologisk ståsted, så kan vi jo tenke med sånn livssyklusanalyse, hvor man egentlig ser på det på en helt annen måte. Man ser mer på produktet, hvordan, hva er impacten av en turbin, fra at man får opp materiale, at man transporterer de og da bygger selve turbin, og det er den summeffekten. Så hvis man snakker om påvirkninger, kan man jo snakke om helt forskjellige ting. Og det er jo viktig å få fram hva er det egentlig vi snakker om, og bli enig om det, også, blir man, også hvis man er uenig i utfallet. Og det er naturligvis også mye som vi ikke vet. Det gjelder både forskere som har kognitive begrensninger. Vi ser også ting, og vi overser ting. Ikke minst også hvem som betaler forskningen vår, blir også med til å ha et sånn bias i det vi gjør. Men også beslutningstakere har bias og interessenter generelt sett, ikke sant? Med hva de vet, hva de tror er viktigst informasjon, og så videre. Så, og det er viktig å få fram og gjøre noe med for å kunne å være klar over det, hva man, hvor man står på en måte. Så det vi vet, har noe sånn utklipp fra adresser sin side, adresseviser, og der ser man jo det er mange meninger om vi skal ha vindkraft, og hvor vi skal ha det, hvor mye, hvor ille det er, og så videre, og så videre. Det er mange, mange meninger som ser på ting på forskjellige måter. Så det som jeg vil nå snakke litt om i det foredraget her, det er egentlig, ja, hva er en samlet belastning, og hvordan kan vi få bygge ut vindkraft på best mulig måte, uten at vi skaper alt for mye konflikt.
Og det ser litt på fuglelivet med tanke på kollisjoner, forstyrrelser og forringelse. Og den samme belastning den har, det er da resultatet fra et prosjekt som fokuserte på livssyklusanalyser for vindkraft. Eller for samfunnet med tanke på naturgoder eller økosystemtjenester. Som er da et resultat fra Windland prosjekt, så hvor vi ser på romlig lokalisering av vindkraftverk. Så for det første da, bildet til venstre med de vindkraft i Norge som vi har nå, og sammenlignet da med et kart som vi har laget da i prosjektet som viser da fuglediversitet i Norge, med grønt var mer divers, sånn større antall arter som forekommer der enn rød mindre på en måte. Og da ser vi allerede fort at ja, i sør og spesielt også langs kysten, så har vi den største diversiteten, og det er nettopp der vi også bygger ut vindkraft. Så hva for en effekt har det da på fuglelivet? Og da har vi gjort en livssyklusanalyse, hvor vi da har sett på hvor stor fraksjon av artene blir påvirket av utbygging av vindkraft. Da, helt til venstre ser man et bilde hvor man da ser, hvis man summer opp det som har blitt bygd ut i Norge fra 1990-tallet opp til nå, så ser man ja at kumulativt går det opp, ikke sant? Det blir mer og mer påvirkning. Men noen større hopp, blant annet også da Smøla ble operativ, og nå med Storheie Bjerkreim som ble operativ. Så det, da ser man ja, det har en mer større og større impact. På den andre siden kan man si at jo, men hvis man nå ser på den samme, den fraksjonen av arter som blir påvirket per gigawattime, per energiproduksjon, så den effektiviteten, så ser man jo at i hvert fall vi har blitt mer effektiv med å bygge ut vindkraft med hensyn til fugl. Den impacten har blitt mindre. Så det er et godt tegn på en måte. Så totalt sett blir det større og større impact, men den raten går ned. Det går mindre fort enn før. Og så kan vi jo se også, hvis man ser på det, hvilke arter er det i så fall påvirket. Her er det da, helt til høyre, en figur som viser da hvilke artsgrupper eller fuglegrupper blir mest påvirket. Det er da sjøfugl, rovfugl, andefugl og vadere, som er størst, har størst påvirkningsgrad. Og der ser man da at de grønne prikkene, det er da forstyrrelse, som den blir mest forstyrret, det må også ha størst effekt på det. Det oransje er da forringelse av habitat, som er relativt stabilt for alle artene. Og så er det i mindre grad er det kollisjonsrisiko. Og det er jo litt interessant med tanke på at når man ser på effekter på fugl, så fokuserer vi mest på kollisjonsrisiko. Fugl som dør på grunn av at bli truffet av turbiner. Men kanskje forstyrrer seg en mye større effekt på fuglelivet enn det. Så hva som har blitt gjort da, når du tenker på sånn samlet belastning i planene. I 2011 allerede så har vi gjort laget en rapport hvor vi da sammenlignet de regionale planene for vindkraft. Og gjort en analyse for å se på, følger dem egentlig det prosessen som må gjøres i en strategisk konsekvensutredning ifølge det SIA-direktivet i EU. Og så ser man egentlig, uten å komme i detaljer på det, at ja, til dels gjør de det, med hensyn til scoping blant annet. Men når det gjelder blant annet medvirkning og se på alternativer, så er det jo varierende måter hvordan de tar hensyn til det, som angitt i rødt her. Så det er en forskjellig grad av medvirkning å se på mulige alternativer når de ser på hvor vi skal ha vindkraft i landet. Så hva nå? Jeg tror at hvis vi skal ha vindkraft med minst mulig konflikt, minst mulig påvirkningsgrad, så trenger vi et tverrfaglig samspill, og det er en krevende balanse mellom på den ene samfunnet som har et behov for grønn energi, den teknologien vi bruker for det, utbygging av vindkraft, hvor vi da også må ta hensyn til økologien, til naturen,
men også må se på den aksepten, ikke sant? Hva kan vi få til, hvordan, hvor kan vi bygge, hva aksepterer samfunnet med hva som mulighet. Og naturligvis skal vi være midt i blinken der. Hvorvidt vi kan oppnå det, det jo et spørsmål som Tia vil se på om vi rekker, ja, får det til eller ikke. Men det en krevende balanse å få det til på et eller annet vis måte. Så hvordan kan man gjøre det da? Hvordan kan man løse konflikter? Og da tror jeg det viktig å tenke på den tiltakshierarkien, hvor man da kan unngå under planleggingen. Når man har valgt ut et område, kan man da minimalisere eventuelt effekter når man designer et vindkraftverk, med blant annet plassering av vindturbiner. Unngå områder som er for eksempel tiltrekkes av rovfugl. Redusere når man skal bygge ut, for eksempel å svartmale råteblader til turbiner. Og etter dette kompensere med restaurering i etterkant. Jeg skal nå vise noen eksempler i hvert fall for å unngå under planleggingen, som er også den viktigste tiltaket som man kan gjøre i første omgang. Og det vi har gjort da, det utvikle et GIS-verktøy som heter for ConSite Wind, konsensusbasert lokalisering av vindkraftverk. Det da et multikriterie-verktøykasse som prøver å se på hvor kan man best plassere et vindkraftverk ut fra økologiske, sosiale og tekniske kriterier. Og dette er spesielt for å kunne redusere konflikter, støtte beslutningstakere, og effektivisere planprosessen med også større transparens og hjelpe oss med å starte med sånn design-tenkning. Hvordan det fungerer da, ConSite? Det er da et sånn klassisk multikriterie-analysemetodikk hvor man ser på problemet, hva ønsker vi, hva er sånn scoping. Hvor man også, som er sentralt i ConSite, hvor man da også går inn i en dialogprosess med hva ønsker interessentene, hva er problemer, potensielle problemer, for å identifisere mulige kriteriene som bør tas med, som da defineres, som vi også da i dialog med interessenter også får fram med hvor viktig er de da, ikke sant? Fordi det kan jo være at noen ting er viktigere enn andre, så man får det med. Den informasjonen da, som er kartlagt, så kan man da slå sammen i et konfliktkart som man da kan bruke til å finne de beste lokalitetene for vindkraft. Og jeg skal gi noe et eksempel. I Åfjord kommune som vi har laget, det, til venstre ser man da et konfliktkart som kom ut av en hel liste av kriteriene. Som man da kan også forenkle til et sånn trafikklys type kart. Med som man, hvor man har alt for store konflikter, hvor man relativt akseptabelt og så videre, så man kan allerede bruke det som å kunne gjøre avveining i et større region. Men det som man også kan gjøre, det at man kan se hvor mye ja, trade-off eller risiko ønsker jeg å ta. Fordi hvis man ikke ønsker å ta noen risiko med mulige konflikter, så betyr det egentlig at man får et veldig begrenset område hvor man kan bygge ut. Men hvis man sier, jo, aksepterer litt risiko, da får man større områder som åpnes opp for mulig utbygging. Og det kan man velge hvor mye risiko man ønsker å ta og leke med det. Det som ConSite gjør da, basert på det, de kartene, de grønne kartene til venstre, det er det egentlig bruke det og sammenlignet det da med energiproduksjon og finne ut de områdene som har minimal konfliktpotensial og maksimal energiproduksjon. Det kartet til høyre viser da hvilke områder som kom ut ifølge den casen vi kjørte. Og så ser man allerede at i hvert fall tre av de områdene som var pekt ut også blir bygd ut akkurat nå. Så det var et godt tegn. Det man kan gjøre etterpå, det er for eksempel kan man i dette eksempelet kan man peke ut et av områdene, Harbaksfjellet. Allerede se på mulig plassering av turbinene, og det er jo et kompleks hvor man kan bygge ut, men her kan man gjøre en start på det, på en veldig enkel design. Og så kan man også bruke det ved enten å klikke på hele området eller på enkelturbiner og få opp en hel liste med alle de kriteriene som var med
Og det man kan gjøre, det å si, ok, nå ser jeg at det for eksempel et høyt konfliktnivå på ett av kriteriene. Så kan man lure på, det noe jeg kan gjøre noe med? Kan jeg sette inn tiltak i etterkant som reduserer disse konfliktene? Eller må jeg bare velge et annet område? Og det kan man jo bruke sånn iterativt, og så kan man jo velge de beste områdene som fungerer, og også sette inn tiltak på et veldig tidlig stadium. Vi jobber akkurat nå også med å utvikle den Constraint Wind Online med Google Engine, hvor vi da egentlig blir mye mer åpent tilgjengelig for alle, hvor man da så kan gjøre mye mer effektivt og sammenlikne ting med konfliktkartet og de områdene som blir pekt ut. Og det hva vi jobber med nå. Så for å avslutte litt, det som vi tror viktig da, det i hvert fall at vi behøver en transparent og adaptiv forvaltningssystem hvor man ser på de konsesjonene, setter de riktige vilkår basert på kunnskap, som det også brukes til å overvåke hva som effekten av forskjellige tiltak. Bruk også de tiltakene og lære fra det, ha en sånn programbasert adaptiv forvaltningssystem. Hvor det da spesielt viktig også å tenke på det etiske rammet som ligger inne i det. Hvem som ansvarlig og har mulighet til å bidra til å sette inn de riktige tiltak. Og da må man tenke på også at både de som som beneficiary av den selve utviklingen, men også de som har mest nytte av forskjellige tiltak, bidrar på sin måte. For å tenke oss på hvilke usikkerhetsgrader har vi, både når det gjelder å ta beslutninger, sosial usikkerhet, økologisk usikkerhet og så videre, hva vi vet og hva vi ikke vet, og handle etter det. Og se på hvilke mulige påvirkninger har vi, hvor mye, hvor stor de. Og så ha en adaptiv, iterativ prosess rundt det med å sette inn tiltak, overvåke de og evaluere de og gå tilbake til de interessentene. Og det kan jo være også mellom prosjektene, det trenger ikke være for hvert prosjekt som sådan. Så det var det jeg hadde. Takk for meg. Veldig bra. Jan Tore, har du noen spørsmål? Det er ikke kommet så mye spørsmål her. Jeg tror vi samler det opp til slutt. Vi er litt på overtid, jeg beklager til de som sitter og ser, så vi går rett videre til Lars fra FNI. Kan dere høre meg nå? Ja. Flott. Da skal jeg se om jeg kan få opp presentasjonen min. Sånn. Kom presentasjonen min opp også, eller? Ikke den ser. Den er ikke den der nå. Den er ikke der? Ok. Vi kan jo gjøre det på en litt annen måte. Vi slett snakker uten å ha PowerPoint. Jeg kan dele min, jeg, Lars. Gjør det. Se. Så sier du beskjed når du skal bytte. Ja, da ser jeg ikke. Ja, nå ser jeg den, ja. Ser dere nå det første bildet? Litt øyeblikk. Ja, flott. Ja, jeg skal snakke om konsesjonsprosessen og da lokal aksept for vindkraft. Og lokal aksept er selvfølgelig særlig viktig når vi snakker om vindkraft, fordi vindkraftverkene bygges lokalt, og da gjerne ute i distriktene, vedtas sentralt. Men det er jo der de bygges hvor de er både synlige og hørbare, og det får størst konsekvenser for både natur og friluftsliv. Da kan du skifte slide. Litt av bakgrunnen for min presentasjon er at jeg er prosjektleder for et prosjekt som er finansiert av Forskningsrådet, og som ser på håndteringen av miljøhensyn i konsesjonsprosessen, avveiningen mellom utbygging og natur som gjøres av NVE. Og i dette prosjektet så ser vi også på hvem som har både formell og uformell innflytelse i prosessen, og herunder lokal medvirkning i konsesjonsprosessen, og etter at konsesjonen er gitt også for så vidt. Da kan du gå videre. Når det gjelder konsesjonsprosessen, så ser vi, så er det jo slik at det er NVE som er konsesjonsmyndigheten.
de gir konsesjon. Det som litt spesielt I konsesjonsprosessen for vindkraft og andre energisaker at det også NVE som tar beslutninger om arealbruk, altså som på en måte planmyndighet, I motsetning til andre saker som angår arealforvaltning lokalt, kommunen planmyndighet, så her skiller energisaker seg fra vanlige kommunale planprosesser, og det har skapt en del utfordringer som jeg kommer tilbake til. I tillegg til NVE så det tre sentrale aktører I alle vindkraftprosjekter, og det jo da selvfølgelig den lokale vertskommunen. Så det prosjekteier, eller det som ofte refereres til som tiltakshaver. Og så det grunneiere som, som det ofte leier ut grunnen sin da til vindkraftverkene. I tillegg så jo I mange saker da miljøorganisasjoner og friluftsorganisasjoner og lokale enkeltindivider og grupper sterkt involvert, men det litt det stor variasjon når I prosessen disse kobles på og hvor stor innflytelse de har, men det vi har sett I prosjektet at jo tidligere de engasjerer seg, desto større mulighetene deres for å få innflytelse. For det jo sånn at når konsesjonen gitt, så på en måte løpet kjørt for de som motstandere mot vindkraft lokalt. En konsesjon gitt trekkes ikke tilbake av NVE. Da kan du gå til neste lysbilde. Vi har sett på kommunens rolle, blant annet I vindkraftsaker, og funnet at kommunens standpunkt svært viktig. Dette et funn som ganske mye referert nå etter hvert I diskusjonen, men jeg tror det var vi som først telte opp og undersøkte hva var kommunens standpunkt I vindkraftsaker, og hvordan påvirket det, eller hvilken betydning hadde det for utfall. Og vi fant da at I praksis så har kommunene uformell vetorett på konsesjonen. Det betyr at dersom, altså kommunestyret har jo ikke noen formell vetorett, men dersom kommunestyret sier nei, så vil også NVE, eller til slutt OED, si nei til konsesjon I nesten alle saker. Det jo sånn at kommunen har ikke formell beslutningsmyndighet, men de høres I vindkraftsaker. Men så det et viktig menn her, og det at kommunen da, som jeg var inne på, ikke planmyndighet I vindkraftsaker etter ny plan- og bygningslov fra 2008. Så det betyr at selv om kommunen kan si nei til vindkraft I en tidlig fase, så har de veldig begrenset innflytelse når det gjelder arealplanleggingen av vindkraftverk. Og det har skapt konflikter og problemer som jeg kommer tilbake til. Det også sånn at hvis kommunen sier tja til vindkraft, eller sier ja, men, så kan det komme vindkraft likevel. Så hvis de skal på en måte ha denne vetoretten sin, så det viktig at de klare og sier et klart nei. Hvis ikke kan det komme vindkraft I kommunen likevel. De kommunene som har fått vindkraft ofte da distriktskommuner som har en synkende befolkning, og der man I ja-kommunene opptatt av verdiskapning og ny aktivitet, og ikke minst eiendomsskatt som det står her. Også I mange kommuner har det blitt inngått utbyggingsavtaler mellom utbygger og kommunen som skal sikre at kommunene får en del goder fra vindkraftverket. Et problem som vi har sett at flere kommuner ikke visste på det tidspunktet de sa ja eller nei, at de hadde en slags uformell veto. De var på en måte ikke opplyst om at de hadde så stor betydning. Men nå tror jeg dette funnet har kommet ut I offentligheten, og at de fleste eller alle kommuner klar over at hva de sier når de behandler saken har stor betydning. Vi har også sett at det ofte tidlig uformell kontakt mellom utbygger og kommunen, og mellom utbygger og grunneier. Det jo naturlig at en utbygger tar kontakt med kommunen, men det som har vært kritisert at noen ganger skjer dette her litt I det stille, og også kontakt mellom utbygger og grunneier for å undersøke om det finnes noen muligheter for å bygge vindkraft her. Man kan skjønne at utbygger gjør dette for å undersøke mulighetene, fordi at hvis en grunneier sier nei, så det ikke aktuelt å bygge vindkraft, men det har likevel blitt kritisert at dette har blitt foregått litt I det stille, uten at det har vært en offentlig debatt om kommunen vil ha eller bør ha vindkraft eller ikke. Da kan du gå til neste. Etter konsesjonsfasen så kommer detaljplanfasen og miljøtransport og anleggsplan. Detaljplanen altså et plankart som viser anleggets endelige utforming og en teknisk beskrivelse, mens MTA-planen, altså miljøtransport og anleggsplan, en beskrivelse av hvordan det skal bygges, og en beskrivelse av konsekvenser for natur og miljø.
Denne MTA-planen og detaljplanen skal utarbeides I dialog med kommuner og grunneiere, men vi har sett at mange kommuner de klager på manglende medvirkning I denne prosessen. Og problemet at det ofte veldig store endringer som gjøres når vi kommer fra konsesjon til detaljplan og MTA. Særlig fokusert har dette vært at turbinhøyden har ofte økt dramatisk fra kanskje 120 meter til 200 meter. Og det medfører også ofte at de plasseres andre steder enn før. Men dette har ikke medført krav om nye konsekvensutredninger, selv om inngrepene kan bli vesentlig annerledes og større enn det som var beskrevet I konsesjonssøknaden. Så hvis kommunen hadde vært planmyndighet etter vanlig arealplanprosess I planen og bygningsloven, så hadde de hatt mye større innflytelse I denne prosessen. Vi ser at utbygger I praksis bare bundet av ytre arealgrense og maksimalt tillatt installert effekt I konsesjonen. Men vi har også sett at NVE kan godkjenne utvidelser av samlet installert effekt I etterkant. Et eksempel her Måkaknuten som fikk utvidet fra 66 til 99 megawatt. Og problemet med at det såpass store endringer I MTA-fasen og detaljplanfasen at det har ofte gått veldig lang tid fra konsesjonen gitt til vi har kommet til denne fasen her. Teknologien har endret seg, og da får vi mye større turbiner og en annen plassering enn det man hadde sett for seg tidligere I prosjektet. Så at det tar så lang tid har vært en utfordring I konsesjonssakene. Dette har jo NVE sagt nå at de ser på og at de vil prøve å jobbe for raskere prosesser. Neste, takk. Så til lokal aksept. Hva kan gjøres for å øke den lokale aksepten? Jeg vil peke på tre hovedting, og det første bedre konsesjonsprosess. En viktig ting jo selvsagt å involvere lokalsamfunn tidligere og bedre I prosessen. NVE har laget en intern rapport I 2020, hvor de blant annet anbefaler at det bør være en plan for medvirkning I alle utredningsprogrammer. Vi har også sett I vårt vindkraftprosjekt på Fridtjof Nansen Institutt at mange av retningslinjene for og veilederne I vindkraftsaker utdaterte og gamle, og det et problem fordi NVE har så stor grad av skjønn I vindkraftsaker, og de har jo stor innflytelse. Altså de behandler, og det et forvaltningsvedtak som hvor NVE har veldig stor grad, har som jeg sa, stort rom for skjønn og vurdering selv. Så hvis disse retningslinjene kunne vært oppdatert, særlig når det da gjelder planlegging og lokalisering av vindkraftverk, så ville man få større forutsigbarhet I prosessen. Dette også en anbefaling som NVE har kommet med I sin egen rapport fra 2020, så det positivt. Men det også flere veiledere som bør oppdateres enn denne her. Et annet forslag, også fra NVE, å innføre maksimal høyde for turbiner I konsesjoner. Det også et godt forslag, for da kan vi unngå dette her, at man får seg en stor overraskelse når turbinhøyden øker dramatisk fra det som ble søkt om I konsesjonen til MTA-fasen. NVE sier at dette skal ikke være en generell makshøyde for turbiner, men dette skal bør stå i hver enkelt konsesjon tilpasset konsesjonsområde. Et annet punkt å sette strammere tidsfrister. Dette også varslet av OED og NVE allerede at dette de I gang med. Og særlig når det gjelder da denne detaljplan og MTA-fasen og frist for idriftsettelse, så kan det strammes inn. Og da tror vi også basert på vår forskning at det vil redusere konfliktnivå når det ikke går så lang tid fra konsesjonen gitt og fra en tidlig konsekvensutredning til idriftsettelse av vindkraftverket. Regionvis behandling av saker et av de svært viktige anbefalingene I NVEs egen interne rapport fra 2020. Hvis man kan samle opp konsesjonssøknader I en region og vurdere dem under ett, så kan man gjøre en bedre helhetsvurdering av lokalisering og hva som den samlede belastningen av vindkraft på natur, miljø og friluftsliv I en region. Så dette et viktig forslag, men det fortsatt litt uklart akkurat hvordan NVE tenker seg at dette skal gjøres, og hvordan dette på en måte skal også avpasses I forhold til de regionale planene og de regionale planprosessene som har vært gjort tidligere, som Henrik snakket om tidligere i dag morges.
Så I hvert fall at NVE tar større hensyn til både regionale planer som nevnt, men også lokale planer, altså kommunale arealplaner for landbruks, natur og friluftsformål viktig og kan også redusere konfliktnivået I vindkraftsaker. Neste. Så vil jeg gå over på et litt annet punkt som henger sammen med konsesjonsprosessen, men det gjelder mer generelt og at lokal aksepten vil øke hvis kommuner og lokalsamfunn får større grad av medbestemmelse. Når vi ser på medbestemmelsen I dag, så som jeg har nevnt allerede, så ikke kommunene planmyndighet etter ny plan- og bygningslov. Og kommunene opplever at de har lite medvirkning I detaljplan og MTA-fasen, som jeg også nevnte. Det jo overraskende på en måte at NVE I sin interne rapport ikke diskuterer dette, synes I hvert fall jeg, fordi dette jo et tiltak som kunne gitt kommunene langt større medvirkning enn det de har I dag. Og når du ser på, tenker over at arealinngrepene ved vindkraft, uten sammenligning det største vi har I senere tid, så det litt pussig og overraskende at vi ikke diskuterer større, I større grad at kommunene har liten medvirkning I arealplansakene. Vi ser jo at andre samfunnskritiske planleggingsprosesser, som veiplanlegging, jernbane og også for eksempel kampflybase på Ørlandet, så til og med, så har kommunene medvirkning som arealplanmyndighet. Men I vindkraft og andre energisaker så har de ikke denne medvirkningsmuligheten I samme grad, siden de da ikke planmyndighet. Så vi tror at hvis man burde se på lovverket og forholdet mellom plan- og bygningsloven og energiloven, og en avklaring av areal for vindkraft, kunne vært gjort gjennom kommunale arealplanvedtak, og da tror jeg vi ville fått sett et lavere konfliktnivå og en mye større grad av lokal reell medbestemmelse. Da får vi også, som sagt, mer medbestemmelse I detaljplan om MTA-fasen. Et annet tiltak som har vært diskutert, og som også har vært nevnt I dag, kommunal vetorett. Jeg nevnte at vi har I dag en slags uformell kommunal vetorett, dersom kommunen har et klart nei-standpunkt. Men det jo samtidig sånn at en uformell vetorett, den kan jo utfordres, og vi vet ikke om den vil være varig. Så det har vært diskutert, også I Stortinget, om kommunen ikke burde ha kommunal vetorett, og Miljøpartiet De Grønne og Senterpartiet gikk inn for å innføre en formell kommunal vetorett I vindkraftsaker for kommunene. Men flertallet, stortingsflertallet, sa nei til det, men de sa samtidig at kommunen, de undersøkte at kommunens standpunkt fortsatt skal tillegge et svært stor vekt I vindkraftsaker. Så I fortsettelsen kan vi nok fortsatt regne med å se at kommunens standpunkt vil være viktig. Men jeg tror som sagt at viktigere enn en kommunal vetorett å gi kommunene større medbestemmelse når det gjelder arealplanleggingen og på en måte vurdere å gjeninnføre en kommunal arealplanlegging, også vindkraftsaker. Neste takk. Til slutt så vil jeg avrunde med å si litt om lokal aksept og forhold til de økonomiske godene man får ut av å ha et vindkraftverk I en kommune. Dette jo åpenbart en viktig motivasjon for ja-kommunene til å akseptere vindkraft. Jeg tror nok ikke det sånn at ja-kommunene sier ja til vindkraft bare fordi de ønsker et grønt skifte og ønsker å hjelpe storsamfunnet med det, men det kan være en motivasjon, men jeg tror nok I veldig mange saker så det sånn at økonomiske effektene viktigere, og det jo ganske naturlig når man tenker på mange utgangskommuner som sliter med økonomien og som sliter med fraflytting og har utfordringer med arbeidsplasser og liten næringsvirksomhet. Så de økonomiske godene som kommunen får I dag, aller viktigst eiendomsskatt I kommunen. Og det kan dreie seg om opp I store vindkraftkommuner opp til 20 millioner eller mer I året I eiendomsskatt som kommunen får inn. Og det klart dette viktig for å møte kommunale behov. Vi så også at når det ble diskutert tidligere, jeg tror det var rundt 2015, å fjerne eiendomsskatten, så ble det ramaskrik blant kommunene og ikke minst blant en god del vindkraftskommuner da, som så for seg at de kunne miste en viktig inntektskilde. Så det ble da ikke gjennomført.
Så eiendomsskatten det aller viktigste. Leieinntekter til grunneiere, det jo viktig for de grunneierne det gjelder. Altså de vindkraftverket kan betale en leie for arealbruken. Men det tilfaller jo bare noen enkeltpersoner til gode, og ikke hele kommunens befolkning. En tredje økonomisk god i dag utbyggingsavtaler, som ganske mange kommuner har inngått mellom med prosjekteiere eller tiltakshavere. Utbyggingsavtaler det går ut på at kommunen kan få en del goder gjennom utbygging av vindkraftverk. Som, en ting jo at det kan være bedre veistandard, bedre kaianlegg og så videre i forbindelse med at vindkraftverket bygges ut. Altså en del ting som vindkraftverket uansett ville gjort, fordi det er nødvendig med bedre veier for å frakte svære turbiner og bedre kaier for å ta imot svære turbiner fra utlandet. Men det også utbyggingsavtaler ofte gjort avtaler om varmestuer, det kan være lokale lysløyper, kaianlegg er nevnt, men rassikring og en del andre ting da, som ligger litt utenfor bare det som nødvendig for å bygge et vindkraftverk. Og disse utbyggingsavtalene har vært ganske kontroversielle, fordi det har blitt oppfattet ofte som et forsøk på å, eller det kan i hvert fall bli oppfattet som en slags smøring av kommunestyret eller kommunen for å gjøre den mer velvillig til vindkraftverket da. Særlig hvis dette gjøres før et vedtak i kommunestyret. Så både bransjen og kommunene vil nok egentlig bort fra denne type avtaler, i hvert fall de det kan stille spørsmål ved og heller ha en slags lokal skatt på vindkraft som tilfaller kommunen. Og et siste økonomisk gode i dag jo at i en del kommuner så brukes lokale entreprenører, og det blir økt aktivitet i anleggsfasen. Men i hvor stor grad det blir lokale entreprenører som brukes og større aktivitet i den enkelte kommune, det avhenger i stor grad av hvilke forutsetninger kommunen har fra før. Altså om det avhenger av at de har entreprenører og at de har relevant kompetanse som kan brukes i anleggsfasen. Og det er ikke alle som har det, men de som har det har jo sett økt verdiskapning i anleggsfasen. Men når det kommer til driftsfasen, så er det ikke mange arbeidsplasser forbundet med et vindkraftanlegg. Det kan være noen få som kan bli ansatt for å drifte vindkraftverket, men i de fleste tilfellene så er det ikke mange årsverk i det hele tatt. Så det blir ikke stor næringsvirksomhet av vindkraftverket i driftsfasen. Når det gjelder nye goder som diskuteres, og dette er det siste jeg skal snakke om, så har flere ting vært diskutert, og en ordning er en kompensasjonsordning. For eksempel en lokal naturavgift som pålegges for bruk av arealet. Selv om man betaler leieinntekt til en grunneier, så bruker man jo også på en måte en allmenning som er til gode for alle innbyggerne, så det er jo ikke urimelig å forvente at en utbygger kan få betale en lokal naturavgift til kommunen som da tilfaller hele kommunens befolkning, altså i form av bedre kommunal økonomi og bedre kommunale tjenester, i stedet for bare til grunneierne som leier ut. Da. Så den ville komme, en sånn lokal naturavgift ville komme i tillegg til leieinntekter til grunneiere. Det har også vært diskutert naturressursskatt til kommunen, som blir noe av det samme, men hvis vi tenker naturressursskatt etter modell av vindkraft, så er det sånn at dette er en kommunal og fylkeskommunal skatt som trekkes fra selskapenes overskuddsskatt. Så det vil si at i realiteten skjer en omfordeling av skatteinntekter fra stat til kommune. Så det blir ikke noe dyrere for selskapene en sånn naturressursskatt, men staten mister inntekter. Så det kan være andre avveininger som spiller inn, som gjør at en sånn naturressursskatt kan være vanskelig å innføre i vindkraft. Så mange ønsker seg heller en lokal naturavgift, men det kan også være utfordringer med å gjennomføre det. Et annet tiltak er mer lokalt eierskap. Vi har jo sett at det har vært veldig mye debatt om utenlandsk eierskap, at utlendinger, utenlandske fond og investorer kjøper opp eller kjøper seg inn i vindkraftverk, og at dette skaper mye mindre legitimitet lokalt. Hvis det derimot hadde vært slik at man lokalt hadde en rett til å kjøpe seg inn, en slags medeiendomsrett, så kunne det skape større aksept for vindkraftverk lokalt, slik at de lokale kunne fått en større andel av verdiskapningen som kommer fra vindkraftverket.
Sånne muligheter har man for eksempel i Danmark, men det har vi ennå ikke i Norge. Og til slutt har jeg skrevet opp her flere lokale arbeidsplasser. Som jeg sa, så kan det være en del aktivitet i anleggsfasen, men på sikt så vil det jo ikke være mange arbeidsplasser knyttet til vindkraftverket i driftsfasen. Men det diskuteres jo hvordan vindkraftverket kan i samspill med en annen næringsutvikling skape flere lokale arbeidsplasser, for eksempel til energikrevende industri, dataanlegg og så videre, som kan bruke da fornybar energi i nye næringer. Så det er nok også en debatt som vi vil se komme fremover. Og dersom vindkraftverk bidrar til å skape flere lokale arbeidsplasser da i andre næringer også, så vil vi jo antagelig kunne få større aksept for vindkraftverk lokalt i mange steder. Så det var det jeg hadde tenkt til å si i denne presentasjonen. Takk. Ja, takk til deg, Lars. Veldig interessant. Da har vi kommet igjennom alle sammen, og skal vi forsøke å ta en litt siste avslutning alle fire. Jan Tore, hvordan vil du oppsummere? Er de viktigste spørsmålene vi burde kommentere til slutt? Det er jo dette spennet mellom nasjonal energipolitikk og kommunal og lokal demokrati som går igjen her. Og også dette med burde vi ha lært fra vannkraftpolitikken og oljepolitikken i vindkraft. Har vi gjort noe riktig tidligere som vi gjør gærent nå? Ok, da foreslår jeg at jeg begynner. La oss si 1 eller 2 minutter hver. Ja, det er helt klart at dette er en konfliktlinje mellom nasjonale interesser og lokale interesser. Det nevnes ofte at kommunen kan liksom være egentlig de som er i lokale interesser mot å bygge ut. Etter å ha sett på Rogaland og Nordland, så har jeg nesten den motsatte oppfatningen, at det ofte er det kommunene selv som kunne ønske å bygge ut hvis det var noen penger i det for dem. Problemet var at det endte opp med at det blir veldig lite penger i utbygging for kommunen. Og det er derfor man hadde denne energiutvalget nå, altså energiskatteutvalget nå i høst, som vi var stor forventning til skulle innføre samme type beskatning som for vannkraft. Så min spådom er på mange måter at i det øyeblikket du faktisk gir noen økonomiske kompensasjoner til kommunen, så vil nærmest alle kommuner ønske å bygge ut. Og jeg gir et godt eksempel i Bjerkreim, som så for seg at de skulle bli en slags vindkraftkommune. Bjerkreim er en svær kommune med 3000 innbyggere, som stort sett bor nede i dalen. Da sa Bjerkreim kommune at den vestlige delen er for oss ikke så veldig interessant natur. Når vi skal gå på tur, så går vi den østre delen. Så for dem var dette nesten verdiløst område, og de kunne gjerne bygge ut så mye de ønsket der. At du har store befolkningskonsentrasjoner i nærheten, sånn som Sandnes og Stavanger, det var for dem ikke noe viktig. Og Sandnes og Stavanger hadde liten innflytelse, uansett om det er 150 000 til 200 000 mennesker som bor der, og kan bruke dette som turterreng og sykkelterreng, så hadde de liten innflytelse. Så jeg ser at konfliktlinjen vil gå mye mer mellom de rett og slett lokale utbyggingsstedene som ofte er lite befolket, og de store befolkningskonsentrasjonene som bor i nærheten. Dette er et argument for å tenke mye mer regionalt enn helt lokalt kommunalt. Det er det ene poenget, og det andre poenget er Lars nevnte noe om at det var rett til å kjøpe seg inn. Også poenget, det er jo ingen som vil kjøpe seg inn i et vindkraftanlegg til 4% avkastning. Norske kapitalister forventer 10-15% avkastning på en risikofullt på det de investerer. Det er derfor alt dette blir utenlandsk eid. Men det er vanskelig for folk å forstå, og derfor ser man bare utlendingene kommer og tar våre ressurser. Så det kan være lurt å ta inn over seg at dette er hvordan det blir oppfattet, og derfor må vi gjøre noe med det. Det kan være at man innfører, som du sier, en slags tegningsrett eller en eller annen måte, så kan du få inn lokale eierinteresser. Jeg er redd for den aller viktigste funksjonen her, som Lars også nevner, nemlig at det er lite behov for arbeidskraft når du driver. Men i utbyggingsfasen så er det behov for arbeidskraft.
Og da det nå en gang sånn at konjunkturen veldig viktig for, for presset for å bygge ut. Nå, som Ivar sa, nå står oljen i 18 dollar, og det kommer ikke til å skje en eneste investering på norsk sokkel. Det 150 000 til 330 000 mennesker involvert i oljesektoren i Norge, som blir totalt lammet og store permitteringer. Dette vil medføre at man leter etter arbeidskraftplasser der det måtte finnes, og man bygger ut det man kan. Så jeg veldig redd for at vi vil nå få en veldig rush mot å bygge ut vindkraft, rett og slett fordi at vi må få folk til å i sving med jobber. Det oppå å si min siste litt dystre spådom. Så nå sender jeg ballen videre til Ivar. Ja, det to ting. Forholdet mellom kommunale, regionale og nasjonale interesser det et veldig interessant spørsmål, og det illustrerer i grunn betydningen av institusjonelle rammer her. Hadde vi fått slått sammen flere kommuner, så hadde vindkraftutbyggingen blitt annerledes. Hadde noen partier fått gehør for å nedlegge fylkeskommunen, så hadde vindkraftutbyggingen i Norge blitt annerledes. Sånn høres det ut for. Altså, det noen institusjonelle rammer her som har veldig stor betydning. Og da, bare som økonom, så vil jeg minne om forskjellen på spørsmål om effektivitet og fordeling. Fordi hva som effektivt, det vil vi som regel måtte se fra et nasjonalt standpunkt. Av og til kan vi redusere ned til et regionalt. Men fordelingsinteressene i dag, de går veldig mye på forhold med grunneier, kommune og så videre. Og hele utfordringen for en god forvaltning er jo å sørge for mest mulig effektivitet, først og fremst. Og så ha en fordelingspolitikk som retter opp urettferdighet og skjeve effekter. I tillegg til den effektivitetsorienterte politikken. I dag så det jeg hører er at vi har veldig dårlige forutsetninger for å få til klar prioritering av effektive løsninger, altså som ivaretar de nasjonale hensynene primært, og så veldig gode fordelingsmekanismer som gjør at man retter opp økonomiske skjevheter når det gjelder fordelingen av resultatene. Så det virker som en sånn grunnleggende utfordring her. Så det andre, kan vi lære noe av oljenæringen? Og da er jeg kanskje bare jeg som nevnte at teknologien her kan være en endogen størrelse. Altså, vi hørte vel, Roel nevnte vel at teknologien endrer seg i løpet av, eller en av dere nevnte at teknologien endrer seg i løpet av gjennomføringsperioden. Det tar så lang tid å gjennomføre at høyden på disse installasjonene går fra 100 meter til 200 meter i løpet av installasjonsperioden. Og det betyr jo at teknologien er i rask utvikling. Hvis vi kan lære noe av oljenæringen, så er det at vi kan ha en nasjonal teknologiutvikling. Altså, ved de rette føringene så fikk vi for en av verdens mest globale industrier en helt spesiell teknologiutvikling i Norge. Basert på betong, faste installasjoner og så videre i første omgang, så kom flyterne. Vi hadde egne nasjonale løsninger når det gjaldt boreplattformer og så videre. For å harde værforhold. Vi kan legge premisser for teknologiutvikling. Som kan gjøre denne teknologien mer tilpassningsdyktig. Jeg vet ikke nøyaktig hva det er, men for eksempel hvis det er om å gjøre å tilpasse dagens infrastruktur, så har det noe med størrelse på installasjoner antageligvis. Altså hvor svære veiinvesteringer trenger du for å få på plass denne vindkraftsteknologien? Det kan være ett eksempel. Men altså, hvis lærdommen fra oljeindustrien, den gangen oljeprisene var litt bedre enn i dag. Vi skal ikke ta teknologien for gitt. Vi skal legge premisser for teknologiutvikling og etablering av entreprenørmiljøene rundt vindkraft. Takk skal du ha. Da tar vi Joel. Ja,
Jeg synes det var veldig interessant å høre de foredragene. Det som jeg tenker på når det gjelder det temaet her, det jo, jeg kan også være enig i at en sånn regional fokus eller ansvar kan være en bra løsning for å få en bedre balanse mellom ja, blant annet lokal aksept, naturhensyn og utstrakt utbygging av vindkraft, med tanke på at man kommer seg over det lokale kommunale hensyn, men også ned fra de nasjonale presset for å bygge ut, hvor de da kan ta en bedre avveining. Og det er også viktig med tanke på mye av de naturhensyn, blant annet bestander av fugl. Hvis man ser på det veldig lokalt, så kan det ha enten en kjempesvær effekt, men på nasjonal nivå kan det være mindre og omvendt. På regional nivå sitter man i hvert fall i midten på en måte, så man kan ta hensyn til på en mer balansert måte. Og det som også ble sagt, ikke sant, når den krisen vi er i nå er over, så er det jo en fare for at vi må løpe og springe for å bygge ut enda mer for å ivareta alle ja, våre gamle økonomien. Det vil jeg bare si at vi håper at folk også nå begynner å tenke mer på bærekraft og kanskje også endre tenkning på en måte, i stedet for å gå videre med de samme gamle tanker, som ja, kan være en bra måte til å tenke nytt og tenke mer bærekraftig på en måte. Og det tenker jeg også at hvis vi nå skal inn i et nytt system, eller endre et system for konsesjonsbehandling, så tror jeg det må ikke til med noen endringer, men kanskje vi må endre systemet. Og det som er veldig interessant, er det i fjor ble det også etablert i Australia et nytt sånn system hvor de tok hensyn til, hvordan de tok hensyn til natur i utbygging av vindkraft, hvor de da hadde en sånn egen konsesjonsprosess. Men i stedet for at man måtte gjøre sånn standard før et undersøkelse, sånn overvåking over flere år, som da egentlig ender opp i en skuff, at man da egentlig per turbin måtte betale en viss pris, en sånn kostnad, som kommer i en sånn fond, som brukes da til både forskning for å få en bedre forståelse av hva er de største påvirkningsfaktorene, og for å sette inn tiltak der de var viktigst å få etablert. Som følge av det, når de påvirkningsfaktorer da blir mindre på grunn av økt kunnskap og sette inn til riktig tiltak, blir jo den prisen ned, ikke sant? Så hvis man tar de riktige valg, får mer kunnskap, etablere eller implementere tiltak på der det trengs mest, så vil den prisen for alle vindkraftverk gå ned, og utbyggingen vil de da måtte betale mindre for å bygge ut en vindturbin. Og det synes jeg er en bra måte, fordi da unngår man i hvert fall at man har sånn standard aktiviteter som overvåking som gjøres, som ingen bruker. Det er sånn data rich information poor på en måte. Man får opp data, men man bruker det ikke i det hele tatt. Og det unngår med en sånn metodikk. Og det synes jeg er en spennende tanke på en måte, å kunne tenke nytt på en måte, og tenke mer sånn helhetlig i utvikling av blant annet vindkraft. Så det var jeg ville si. Takk skal du ha, Roel. Lars, til slutt. Ja, jeg ville si litt også om det med forholdet mellom sentralt og lokalt nivå. Og for å gjenta et poeng, så som jeg hadde i min presentasjon, så er det tankekors for meg at større vindkraftplanlegg på land er unntatt fra bestemmelsene om arealplanlegging i plan- og bygningsloven. For hvis det ikke var det, så ville jo kommunene fått større medbestemmelsesrett og mye større innflytelse over arealplanleggingen. Og det kunne redusert det konfliktnivået vi har i dag mellom sentralt og lokalt nivå. Det er sånn at ja, 1760 kvadratkilometer areal i Norge er på kort tid omdisponert fra landbruks-, natur- og friluftsområder til bebyggelse og anlegg i kommuneplanenes arealdel. Og dette har skjedd uten en tilhørende arealplanprosess. Dette arealet er altså større enn det samlede by- og tettstedsarealet og industriarealet i Norge. Så det som vi har sett i de siste år er en omdisponering av areal til bygge- og anleggsområder i kommuneplanenes arealdel, som er uten sidestykke i Norge. Og at dette skjer uten kommunal arealplanlegging, det er jo tankekors. Også som jeg sa, kritiske samfunnstiltak som til og med kampfly
flybase på Ørlandet hadde kommunal planprosess, og det samme ved europaveiutbygginger og så videre, hvor dette noen ganger forsinker, men det også mange gode eksempler på kommunal medvirkning i slike planprosesser. Så jeg tror at dette er et veldig viktig tiltak å vurdere om man kan gi kommunene mer reell innflytelse i planprosessen igjen, som det var før 2008. Og så vil jeg bare gjenta, eller si meg enig med Henrik om at dette her med hvis du gir kommunene flere økonomiske goder da, fra utbyggingen, altså hvis du gir en lokale skatter eller sørger for at kommunene får mer igjen for å være vertskommune, så tror jeg det vil snu stemningen i veldig mange kommuner fra nei til ja. Altså det er kommunene må tenke på sine innbyggere, og de må tenke på sine budsjetter, og når mange er under press økonomisk, så vil klart dette være en viktig gulrot for å si ja til vindkraftverk, dersom du øker skattene lokalt og gir kommunene mer igjen for å være vertskommune. Men da vil jeg vil samtidig advare mot en sånn tankegang, fordi vi kan ikke regne med at kommunene tar nasjonale natur- og miljøvernhensyn, ikke sant? Du kan jo ikke, hvis det blir opp til kommunene å si, og vi ser at kommunene har veldig stor innflytelse, altså som sagt så har de en uformell vetorett, så hvis veldig mange kommuner snur fra nei til ja, så vil du nok kunne få mye mer utbygging i Norge og mer aksept for det lokalt, men det er jo ikke dermed sagt at vi ivaretar veldig viktige nasjonale miljøvernhensyn og nasjonale naturhensyn. Dette kan vi ikke forvente at kommunene tar ansvaret for. Dette må nasjonale myndigheter ta ansvaret for. Og her er det jo sånn at NVE sitter med et veldig stort ansvar og også veldig stor rom for skjønn og innflytelse. Og vi har sett da at det er problematisk ofte hvordan NVE i en del saker ser ut til å legge mindre vekt på natur- og miljøhensyn enn det for eksempel Miljødirektoratet gjør, og det naturmyndighetene vil gjort da. Men det er nå en gang sånn at NVE som energimyndighet har det totale helhetsansvaret for vindkraftsplanlegging i Norge. Så her er det viktig med å ha gode nasjonale prosesser på hvordan man kan tenke helhetlig, også når det gjelder økosystemer og økosystemtjenester, som Ivar Pettersen snakket om i sitt innlegg. Så jeg tror det vil være siste appell fra meg. Tusen takk, Lars, og takk til dere alle sammen for å ha stilt på Science-seminar. Nå skal Jan Tore si noe. Bare en oppfordring til dere innledere om at det er mulig å gå inn og svare på spørsmål også skriftlig. Så det er kommet inn noen, jeg ser Roel inn og svare spørsmål. Kjempeflott. Og da har jeg en siste melding fra Science. Det vil si Science er jo 8 forskjellige forskningsinstitutt som har tilknytning til forskningsparken på miljø- og klimasiden. Det er allerede neste onsdag, den 30. så er det et nytt webinar på morgenen om, og da skal jeg hilse fra ledelsen her og si at det er temaet vil da være synteser innen klima- og miljøområdet, som da skal presenteres. Så takk til alle dere som har vært med oss hele veien. Vi har jo nå vært en halvtime på overtid, men jeg håper det har vært nyttig allikevel. Så takk for oss, kan vi vinke, og ha det bra. Et lite tillegg, det er torsdag den 30. Torsdag den 30. Beklager. Ja, Erik, er alle andre av, eller er vi bare oss på, eller hvordan er det?